Hei alle sammen, og velkommen til en episode av Oxygen Not Included med Breksnes. Jeg har ikke spilt det spillet her så mye, men tenkte vi i hvert fall vi skulle spille det sammen. Så dette blir en opplæring for meg og for dere som eventuelt ikke har spilt det før, og litt som videre, så får vi bare se hvor godt jeg eventuelt liker spillet, og om jeg gjør det. Se her, ja. Kan man velge alt opp, hva de heter. Reroll. Og så kan du velge sånn her. Jeg tror vel jeg trenger en builder. En... Vasker, nei. Pilot. Operator. Kan vi jo kanskje trenge. Også en... Farmer, kanskje. Som snorker. Det må være noe negativt og positivt. Nei, jeg vet ikke. Verden skal hette Breksnesverden. Og karakterene kan hette... Sånn, da heter han ene... Han bonden, han heter Thomas. Ingeniøren heter Per. Byggeren heter Eva. Ja, jeg har jo prøvd litt, bare for å vite litt grann om dette spillet. Skal vi hete det der? Sånn da. Da starter vi. Eva, Per og Thomas. Nice. Ja, inn, ut. Nummer 1. Åja. Alle tala bortover er de der, ja. Ok. Det. G. Ja, G for å bygge. Eller grave. Ok. Da er vi i gang. Det går ikke altså. 1. Åh, han kan hoppe over hvis det er 1. Hvis det er 3. Det er for høyt. 2. Åh, han kan klatre 2, ja. Nice. Og hva gjør vi? Hva er det for noe? 2. Da går det. Det er bare på 1. Blir lei deg da. Men jeg skjønte ikke, de der er dyra, det er jo den der. Skal vi attacke den, eller follow, eller hva skal vi med den? Se, her har vi vann i hvert fall, det er jo bra. Hva er det vi trenger her? Der er kopperårer, sand, kopper, kaul, dørt. Jeg vet ikke helt hva vi trenger her, men vi må jo bygge et eller annet da.
No outhouse, det må vi ha. Sånn. Hvor det uthuset der, da? Prøv å sette den der. Kanskje to. Ah, ja, han, de gjør selvfølgelig først ferdig det de fikk først beskjed om. Vann her, ja. Og vann her også. Er det noe mer oppover, eller er det stopp, eller er det bare mørkt fordi jeg ikke har vært her ennå? Vi trenger strøm, da. Ja. Hvis vi lager oss en... et rom her inne med strømmet. Sånn for eksempel, og så... sånn. Det var et fint rom. Hvis vi tar vekk den, så går det. For da kan de klatre opp der. Men det de sa, de kan klatre to, men ikke tre. Så der, ja. Vi må ha strøm. Skal vi se. Må vi ha en sånn generator da. Nei, vent. Der. Hvis vi tar tre stykker nå, siden de er tre. Sånn. Vi må ha noen batterier, da. Jeg har ikke mer ressurser. Ja, vi lar dem bygge ferdig der. Sånn, da har han Per begynt å gå i hjulet sitt, og det har Thomas også. Nå er det mat. Og de skal ut og drite. Thomas sitter og spiser mens de andre er på dass. Nå spiser de. Nå skal han på do. Oi! Seng! Oi. Er det en seng? Gives a place to sleep. Oh! Mineral. Ja, vi kan sove over det her, holdt jeg på å si, eller spole over. Skal jeg sette tre senger her, da, eller? Ja, jeg kan gjøre det fire, da. Enn så lenge. Wow. Nå blir det ladet opp her, ja. De to der kan vi ikke hogge.
Da må vi... Sånn. For å få et rom, liksom. Hva er det her? Dette her, da. Da kan den jobbe. Det er veldig rødt der oppe. Skal vi se... Får vi ikke det der sandgrenet? Er ikke det der? Jo. Sånn, da den good. Det er som å se meg, vet du. Men det er bare vann og grei. Nice. F9. Åja. Yeah. Lager beds. 5. Ja. Yeah. Stige. Åja, der ja. Gå og legge dere der. I morgen blir en ny dag. For fraglene mine. Sandstone. Men hva slags materiale er vi trenger her? Dirt og alger. Kanskje det er det? Hvis vi bygde oss opp her, da. Sånn. Men da må vi vel ha... Sånn og sånn. Sånn. Nå begynner vi å få litt fart her. Per og Eva sitter og spiser. Han sier... Åh, oh, hva er det her? Kjuset blueprint. Åh! Oh, kan jeg få en til da? Tøy 3, kan jeg... Det var veldig mye så negativ da. Tar vi han da, eller? Vi må ha et sted hvor de kan sove. Skal vi se. Hmm.
sängen, du tar bara två i höjden, gör de inget? Åh, research station. Jo, två. Två igen då. Och så. Sånt. Är det innanför det? Eller kanske... Kanske inte. Kanske bara en och en. Sån. Då kan vi ha en sån här då. För att lufta bättre här. Och så har jag vad ska vi researcha? Ska vi se här. Sånn kanskje. Nå har vi jo fire sekker da. Nå jobbes det litt overalt her da. Og den har ikke strøm, eller? Nei, den har ikke gulv. Nå er det flere steder hvor den krever vann, så jeg har tenkt å prøve å lage meg en sånn her igjen. Men for å få til det, så må jeg jo kappe ut det her, da. Så må jeg kanskje bygge... Sånn. Nå er research laben oppe og går, men den der trenger vann. Og det her er bare litt grann igjen. Den trenger strøm. Det er ikke så stress. Jeg tror jeg legger all strømmen opp sånn. Så at det er lettere å ta igjen senere. De to der var jo skikkelig flinke til å... F3. Hvordan det ligger den? Åh, jeg har fått nye ting nå. Kompost. Det er egentlig ikke noe vits å fortelle dem at det er veldig viktig at de bygger det her. For det er jo ikke noe annet å ta tak i akkurat nå. Åja, det er det nye, det. Askan, eller hva han heter. Oi, vent da. Må først ta de tre i høyden der. Men så får jeg ikke datum. Hopp, hopp, hopp. Sånn, nå begynner vi å nærme oss her. Det er litt synd at alle disse ressursene dette bare rett ned i vannet. Jeg er veldig fornøyd nå. jeg fikk nye... det er sånn matbord. Hvor ble det matbord også? Jeg har jo fire. Vil de sitte her og spise? Eller vil de... Vil vi kanskje ikke det? Nei, vil vi kanskje ha et eget spiserom?
som alla andra. Som. Sånn. Å, nå har den begynt å jobbe, for nå har vi den pumpa. Nå er det mye som skal ha vann, så det er første pri, tydeligvis. Bare ta på forever, jeg vet ikke helt hva det vil si, egentlig. Nye batterier. Det må jeg ha. Kullgenerator. Smart battery. Men er det noe sånn at man kan... Nei, det er kanskje på skills det. Hardigger. Alle er fornøyde med Ampere, og han jobber. Jeg bærer på han, vet du. Nå har vi mye forskjellig på tapeten, ser jeg. De trenger et sted å sitte og spise, vet du. Skal vi se... Dekor, immun... Jeg tar den med. Hallo! Hva heter hun? Åja, hun har ikke noe soverom nå. Jo da, det er soverom her oppe. Per og Per. Nå er det to som heter Per, jeg. Jeg fikk en jente som heter... Nei, Pei. Pei heter hun. Hei, hei du, Pei. Ok, da har jeg... Ekstra soverom her, ja. Ok. Kanskje jeg skal ha ekstra soverom her også, da? Nei, vi får se etter hvert. Dette bør bygges, og... Dette bør bygges ferdig. Vet ikke hva jeg skal gjøre med den der. Den plager meg jo ikke, den ødelegger jo ikke noe. Kompost, ja. Kan vi kanskje ha... Her ute? Nei, jeg tror ikke det. Oi. Sånn. Men, en annen ting jeg må ha nå... nå begynner de bordet å bli ferdige. Jumbo-batterier, ja. Nice! Åja! Det er sånn hvis jeg har flere kretser. Er det sånn gjennom veggen, liksom? Eller er det liksom sånn... Åja, hvis vi skal ha en sånn strømkabel som går sånn, uten at de går sammen. Oi. Går han å fange den driten der, eller? Det er ingen som har tid til den. Så har du attack, da er det en tid da. Oi, oi, oi. De er rare, de her... minions her. Ja, kanskje jeg har gitt dem litt vel mye forskjellige oppdrag.
building priority. Oh! Sånn, nå må de gjøre det da. Sånn, da er det i hvert fall helt her. Ok, du kan tvinge dem til å gjøre ferdig det der nå. Kanskje vi trenger flere dasser etter hvert også. Storage. Oh! Vent da. Vi trenger bare... Sånn. Da har vi mer enn nok dasser. Må vi ha. Oh, en ny film. Improving morale. To grønne, en rød. Nice. Ah, utvide hjernen. Eller kunnskapen. Ah. Jeg er så stygg når jeg griner. Jeg vet du, du trenger bæsj. Jeg mener sopp. Tre, da er det greit. Og så lærer vi en ny ting. Ah, da må du spille litt. Oh yeah. Nei! Det ble ikke helt. Hva skal du gjøre da? Oh, ha et strøkent hus med bilder og dritt og møkk. Ja, da må vi ha høyere her. Ups, ikke den. Sånn. Men jeg trenger uansett nå en storage arena. Hvis det jeg kan store tingene mine. Eller ikke den. For det her kan vi bygge dør. Sånn. Og så er det... Sånn. Der skal den ha mye å gjøre. Lage dasser og... Der. Men kan jeg velge at den skal... Selvfølgelig så måtte jeg gjøre det sånn da. Det hører med det, vet du. Sånn, nå har de i hvert fall nok å holde på med. Skal vi se, også i tillegg da, så lager vi en sånn. Sånn. Da har vi et eget. Nei, har jeg ikke lært en dritt da. Vi må jo ha den der. For å få god lukta. Sånn. Og da må vi ha strøm inn her. Sånn. Da er det mer enn nok å holde på med. Ja, det vil du se her da. De har mer enn nok å holde på med. Strømkabelen er mest interessert i å gjøre først, altså. Er det kanskje det vi har råd til, da? De er så stygge når de sover, hør da. Ja. Sånn, da er det ny dag. Da må vi spraye alle sengene, for dere er skittende. Ja, det er det for. Få opp strømmen.
sånn, og så bytter vi til to Jumbo-batterier i scenen. Ja, da må de stå der hele jævla tiden, da. Det tenkte jeg jo ikke på. Ok, da er det high prioritering, ass. Litt sånn mer enn strøm, egentlig. Men batteriene trenger jo egentlig ikke å stå her. De kunne jo liksom stått her, og så... De hadde jo fraktet strømmen helt for det. Åh, det er skjønt. Og for om Per... Nei, Pei, Eva og Per løpt seg litt. Jeg gøte. Kan man sette den oppå der? Og så den, så har man avskilt de to rommene. Eller vil den døra bare være veiene? Det finner vi ut da. Neida, det går bra det. Nice. Bygger du der? Det der skal bygges. Jeg har ganske mye som skal bygges her. Sånn, nå skal jeg lage et... en kullgenerator, ja. Så slipper de å løpe seg her der. Vi må prioritere den der, da. Det er litt viktig. Good. Ja, nå kan vi jo faktisk bygge en her. De når ikke den der, så... Men hvor har vi kulla? Der. Sånn, da får jeg tak i kull da. Men det må jo være noe mer kull her i sted. En sånn stor plass med kull, er det ikke det? Jeg lurer på om vi skal bare bygge litt sånn nedover her, ja. Sånn at vi kommer oss nedover i bakken. Så får vi bare med tida bare... utgrave og utnytte og... Åja, den er klar. Ja, det skjer så mye her. Skal vi se... Care package. Det prøver. Brian. Kan vi prioritere litt her, eller? At vi... Bare får ta litt sånn. Eller da, skal alt bare ha... én ting? Nei, alle kan ha alt, da.
Ja. Sånn, da kan jeg i hvert fall begynne å lagre ting i storageboksene. Men ja, folkens, med det sagt så tror jeg vi har første episode her, ja, altså. Så dette er et spill jeg absolutt har lyst til å spille videre på, så kom tilbake i neste episode, så spiller vi videre. Ha en superfin dag videre, folkens, og takk for at dere så på. Vi spilles!